Ja, får vi ikke kveita på denne setningen her, så skal vi bare selge. Skal vi bare selge båten? Skal vi bare selge brukerbåten, altså. Linefisk etter kveite er nok ikke de største og viktigste fiskeriene våre. Men for enkelte kystfiskere og på enkelte steder av kysten, så driver man dette tradisjonsrike fisket. Som for eksempel her i Skrolsvik på Senja. Denne flotte sommerdagen er vi med skipper Odd Arne Stokmo på båten Leif Helge på et kveitetokt i Andsfjorden. I Ålesund ligger autolinebåten Atlantic og låser 300 tonn fisk etter et 7 ukers langt tokt i Norske havet. Samtidig forbereder skipper Kjell Gunnar Hoddevik og det nye mannskapet seg på et nytt tokt. For det er mye mat, utstyr og agn som skal ombord til så lange turer på havet. Og karene har liten tid, for båten skal helst være klar til avgang i løpet av dagen. Kan vi bedre ha det, du? Eh? Nei, det er sant. Hvor jeg skal bli kystfisker i mitt neste liv. Hva har du sett på nå? Bare røde makker? Ja, det er det. Skal vi fiske perle med, som du sier. Ja. Små sier, som vi sier. På Andsfjorden må vi først fiske agn til kveitelinene. Derfor må harpene gjøres klar, og skipperen må finne seien. For vi har mange kilometer line som skal egnes. Hvor djupt er det her, Odd Arne? Her er det en 20 famn. 20 famn, da. Du har ikke noe på? Nei, det har ikke jeg. Nei. Jeg var sikker på det kjente sånn ut. Så bare ta opp, så skal vi flytte. Skal jeg bare ta opp? Ok. Ja. Den er god. Hvor skal du nå, da? Nå skal vi til Grønland. Ja. Vi må på Andøya vi skal nå. Nei, vi skal være spørre de som holder meg på noen havskolker som ligger. Du, på her? Ja. Være spørre her. Være spørre Ulstad. Ja, sånn går nå dagen. Med stadig jakt på de store seistimene. For når solen seiler rundt på den blå himmelen, og timene går, så er det fremdeles like lite seil å få. Det går for sent. Jeg må finne en seil der det står på stormåten. Vi kan ikke ligge, vi bruker jo hele natten på. Ja, gjør det. En i havet vi skal sette kveitvaren nå på de sånne tørrskoltene. Om vi får noe små, sier du? Ja, at vi får oss ut en stubbe, men så er det brytet av våre. Ja, 60-70 stamper nå. Hæ? Vi er vel i land i slutten av neste vekk, eller? Gjort noe styr? Ja, ja. Sånn skal det være når det er rett. Dreg den en 8-10 i gangen, da går du unge. Nå har vi jo på hele dag på hele Andsfjorden og letet etter seien. Nei, men det har bare med det å si at du må være på rett plass til rett tid. Men her blir vi jo draget det agnet vi trenger, både for en og to dager, hvis vi bare vil. Siden vi trenger flere hundre kilo sei, må vi fortsette å fiske utover kveld. Samtidig må seien skjæres opp til agn, og linene egnes. Dette må jo være det fantastiske med å fiske i midnattssol. Med
med sånn sol hele natta. Ja, klokka er en mot natta. Hun går ikke ned nå, sola. Vi blir jo av sol nå 24 timer. Hun går, og så går hun, begynner hun å gå opp her med klokka. Hun går over fjellene, så vi har sol hele tiden. Så bare fortsetter bort å være henne. Ja, ja, hun går rundt og så over fjellene hele veien rundt. Er det noe stort? Jeg vet ikke. Det var tungt. Det var dyrest tungt. Der ser du hva jeg hadde på. Hva er det for noe? Se den! Nei. Nei, det er en sei som hadde helt inn i kjeften. Helt ned stortorsk eller jeg vet det. Har du sett på maken? Hun smelt kilo seg en handfritt hvis du er stor nok. Ja. Her har det altså vært en kveite som har spist denne seien på vei opp. Så vi dratt den ut av munnen på kveiten, og så har han revet av skinnet på hele seien. Oh, oi, det var like før det var store saker, det. Det er kveite her på Kobrostøya. Ser du det? Ja, det er ikke 100% sikkert. Ombord på Atlantik er forberedelsene unnagjort, og ut på kvelden kan båten forlate Ålesund. Og nå vil det gå nesten 2 måneder før Atlantik legger til kai igjen. Det er lange tokt. Det er lenge. Du glemmer helt hvor du hører hjemme etter. Ja, det er i hvert fall et savn du lengter nå hjemme etter så lang tid, og du gjør noe det da. Det er sånn det har vært det. Linefiske har vært sånn at det har vært lange turer. Hvor går du henne nå? Har du bestemt deg? Ja, sånn jeg har vel egentlig bestemt meg sånn. Selv, vi går fra Ålesund nå da, ut, og det går hele natta nå? Det går hele natta, kan du si. Da, så, vi er ikke noe klokka 11 om kvelden, så kanskje vi er fremme i kasting i 5-6 tider på morgenen. Da. Neste morgen er vi ca. 100 mil vest for Midt-Norge. Karene begynner å forberede første linesettet. Nå har flottørene her, bøyene, gått over bord, så nå starter den morsomme delen nede, når alle anglene skal egnes og settes. Når linen går ut og autolinemaskinene starter opp, er det en hektisk aktivitet i egne huset. 10.000 av angler skal egnes med sauri og akker, og alt går unna i et rasende tempo. Hvor mange angler setter vi langs her nå? Der er sånn ca. 20.000 krok. Setter du på? Det er forholdsvis ujevn bunn, ser det ut som her. Du. Ja, ser du, vi starter settingen her. Og da starter vi her, og så setter vi oss vestover her, ser du. Ja. Liksom den blå streken som vi har sett. Og dette her er det terrenget du er på en måte ute etter? Jo, tro på. For så vidt vi har et lite håp da. Vi har fått fisker før, og om dere fisker nå, det vi er spent nå da, første dagen, vet du. Men jeg har jo oppdaget at det er du for så vidt ikke alene fisker om, at du ikke er så veldig interessert i offentlig og hvor vi befinner oss. Jo, du ser vi er der, ser du. Ikke sant? Ikke det er godt nok da? Det er offentlig stor hemmelighet. Vi er der. Nei, som fisker så prøver vi å ha litt hemmeligheter. Da. Ja. Selv om det har blitt mer og mer åpne. Ja. Så har vi selvfølgelig våre plasser som vi liker å ha litt for oss selv. Da. Ha litt erfaring med og sånne ting. Ja. Ja, du skal bære deg farlig.
På Andsfjorden er det blitt tid for å sette kveitelinene. Etter at vi har brukt hele kvelden og natten på seifiske, er det blitt grytidlig om morgenen før linene går i sjøen. Nå setter vi ca. 7-8 kilometer med line, vel 1000 kveiteangler, utover her i Andsfjorden. Klokken er blitt 4 om morgenen, og når denne nå er satt, så vil den stå her ute i fjorden i ca. et døgn. Vi skal ha den opp igjen. Får vi se hva dette resulterer i. Nei, det var ytterlig! Vi stopper ikke det! Det er det fin? Det er det fin djup da? Er det det? Ja. 20 fannene? Ja. Det er det at man prøver å holde seg på en sånn botten, der man vet at det er forhold for å kunne få en kveite. Sånn som så det er noe over her, så vi setter den. Her er sand og kupert, veldig kupert bortover, sånn. Altså sandbåten. Det er bra, da. Ja. Her får siste stein! Nå begynner vi på siste tappen. Ja, får vi ikke kveita på denne setningen her, så skal vi bare selge. Så er det bare å selge båten? Du bare selge bruker båten alt. Bra, sikkert. Ja, jeg er bare så enig med oss, Stig. Ja, vi får se om noen har båt til salgs. Da faller det. Sånn brukte gamlingene å gjøre det. De trampet i dekket når siste stein gikk. Ser du det? Ja. Og dette er gode greier. Ja, det får vi si. Vi får håpe det der. Det skal ikke være en sak. Det var snakk om at en båt skulle selges hvis vi ikke fikk kveite på dette her. Ja. Ok. Vi får se. Da er vi på vei inn til Steinavær. Et av utværene her i Andsfjorden, hvor de i gamle dager søkte ly når det ble dårlig vær. Her gikk de inn om natten, og her saltet de også fisken. Og det er klart at ved å gå inn her, så sparte de mye roing og seiling for å komme ut på fiskefeltet. Når linesettingen er unnagjort, vil Odd Arne gjerne vise oss restene av det store fiskeværet som lå her ute for 100 år siden. Og dette, og her inne var det salterier og... Det var tre salterier. Her inne i havnen på Steinavær blir man straks imponert over de flotte murene og kajene som vitner om mye slit og stor aktivitet. For selv om bare grunnmurene står igjen, kan vi lett se for oss det sjøhusmiljøet som var her tidlig på 1900-tallet. Ja. Så dette var en av de store fiskerihavnene i lang tid. Ja, det var det. Helt utrolig, men det er sant. Fullt i båter og liv og salting og fiskere fra fjernene. Og ute her svømmer der en masse kveiter, ja, som du har tro på vi skal få. Ja, vi skal prøve i hvert fall, men jeg tror ikke vi blir fri. Du tror ikke det? Nei, det tror jeg ikke. Er du sikker på? Ja, det er jeg sikker på. Ja, vi har ikke brukt å bli fri, så det er... Ja. Temmelig sikker på at vi skal få så pass at vi vil hjelpe. Grytidlig neste morgen er Atlantik klar til å trekke de første linene. Cirka 20 000 krok har stått i sjøen i 4-5 timer, og spenningen er stor, og vi har truffet lange og brosme feltene. Nå begynner det så smått å komme noen fine langer som denne. Eller brosmer som denne her.
Mens kleppingen foregår for fullt, tørner fiskeren Tony Halvorsen ut til en ny vakt. Det er et tøft liv å være fisker på en autolinebåt. Her går man vakter døgnet rundt i 7 uker i trekk. Dermed består døgnet stort sett av soving, jobbing og spising. For Tony blir det bare en kaffe og en røyk før han skal overta kleppingen. Hei! De mest verdifulle nå, er det disse her langene det? Ja, de tar mest penger de. Kanskje dette her? Ja, sånn, det kommer det nå. Her kommer det fina. Åh, her er de med penger i. Her har du leven og hjernerogn, og så har du langa i sitt hjørn. Ja, det var flotte fisker, du. Det er så genialt ordnet her at hvis fiskene henger på hele tiden, så blir de bare røkket av før linen går bakover igjen, der han settes fram. Her har du seilaks. Ja, det, nå kommer det. Og flere du på rad. Ja, ja, ja. Det var 20 fisk. Det er på 20 kroker omtrent. Ja. Klarer du å henge med i dette tempoet når du, ja, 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 får mye fisk? Vi er i grunn av vann med 4-5 kaffe i timen. Kanskje opp til 20. Ja, ja. Det ser vært fin her. Ja. Oi, oi, oi. Etter en times klepping får Tony en liten pause, og ikke minst litt fast føde. I Andsfjorden er Odd Arne Stokmo klar til å trekke kveitelinene, og han forbereder seg til storfangst. Hva er det for noe, da? Det må vi henge opp i teltet før vi får det hos en ordentlig kveite, så vi ikke greier å tegne for han. Så bruker vi fiskortalje for å løfte henne av havet med. For å få innover rekka hvis du er stor. Sånn må vi ha det for å være sikre på. Vi har møstet før på grunn av vi ikke hadde det på steg. Ja, det, ja, nemlig. Ja, så det er lurt. Skid ikke bom på denne båten, vet du. Så må du forberede deg. Ja. Ja. Ja, ja, ja. Så det er litt lurt det der. Jeg får litt angen tilbake igjen. Ja, det er sånn. Har du noe tro på dette her? Ja, det har jeg tro på. Det står nå i bruk, det står nå i hvert fall så bra plassert som det kan gjøre. Så er det nå fisker i området, og bra fersk. Vi hadde jo helt fersk stang og alt sånn. Ja. Så får vi ikke kveite i dag, ja, så kan vi ta sommerferie. Ja, nei, da er det bare å bryte på igjen. Men, det er mange kilometer line som skal opp. Og siden kveiten ikke står tett, så krever det litt tålmodighet å trekke en slik line. Er det båsme som stort sett er bifangsten på dette her? Ja, hovedsak. Ja. Og vinteren når jeg er djupere, så kan du få mer, får du det mer lange og sånn. Båsme og lange, ja. Ja. Ja, så kan du få litt storlange i dag. Mye som tyder på at båsmen er betraktelig mer villig enn kveiten. Hittil i hvert fall. Vi får krysse det vi har. Men det er dette, så må det begynne å skje noe ordentlig. Jeg har ikke begynt å ha nerveproblemer. Ser du det? Har du forventninger å leve opp til det? Ja, det har jeg. For hvis det går ikke an å drage fritt til. Det går ikke an. Det skal ikke gå an. Mens timene går med sparsom kveitefangst og en natt uten søvn, begynner vi å bli sliten, noen og enhver. Nei, den der var ikke stor. Nei, det er vel steike, hva det du gjør, Stig? Hvorfor lukt? Ja, da har du pina du ødelagt, du helst. Etter den første kveiten, og brukbare brosmefangster, stiger forventningene og humøret. For nå er vi tydeligvis inne på kveitefeltene. Det her er kjempefin kveitbåten der det er sånn her. Det er god båten for kveita.
hun der. Ja, storkroken. Her er det flott. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Hei, hei. Etter et par timer med bare brost. Har vi levd altså i håpet om å få se storkveiten her ute på Andfjorden. Og så plutselig ser han det. Helt utrolig. Helt fantastisk følelse. Ute i Norskehavet har Atlantik fått fine fangster av både bross med lange og hyse. Dermed er hele produksjonslinjen i fabrikken i arbeid. Da har vi startet fileteringsmaskin her ombord på Atlantik. Dette er første fase for så vidt, hvor man kapper hodet av, slik at det bare blir ren fisk som går gjennom hele dette anlegget og kommer ut her. Som det nydeligste brosmefiléet. Hele tiden jobbes det i kleppeluken, og fangstene er greie, selv om vi savner de virkelig store mengdene. I enerommet er Tony i gang med å klargjøre linene etter hvert som de kommer inn fra kleppene. Er det mye vase? Jeg kommer noe litt, men det er ikke så, det er ikke så galt som ser det ut når du har gjort det en stund. Så... Hva må du gjøre her da? Skifter du angler og hele greien her på disse betydler? Ja, hvis jeg har tid, så hjelper jeg hans å rette krok så mye jeg kan. Da. Og lette arbeidet hans. Og så må det gå vanvittig fort. Like fort som linen kommer inn. Fortere helst. Helst så kommer du på etterskudd hele tiden. Ja, nemlig. Nå tar vi ligge foran. Ja. Hvis jeg jobber fortere, så kan du jo... Det er ikke kaffe, jo. Det er nok. Ja, når det er veldig mye fisk, da går disse 8 timene i ett sett. Da blir det gjerne av og til ikke sjansen til å ete heller. Da blir det bare kaffe. Da blir det knapt nok tid til kaffekoppen, altså. Ja. Da får du... Da er det fint å stå her i splitter, for da blir det en kaffepause. I forhold til det andre. De haler opp fisk fremdeles der nede. Jo. Ikke bare det, men det er fine fisker også til dels. Jo, veldig fin fisk da. Veldig fin fisk i dag. Litt for langt imellom det da. Ser du det, ja? Ja, det er litt for lite, da. Når du nå styrer rett inn i solnedgangen her borte, så er du fremdeles litt usikker på hvor... Ja. ...hvor og hva og sånn i morgen. Ja, men det har vært litt kvikkere nå da, på siste stubben her, da, så det kan hende at vi gir et forsøk til... Vi setter i området her i morgen, da. Ja. I Andfjorden har vi etter hvert fått en liten kveitefangst og en del rosme. Men vi lever stadig i håpet om en kveite eller to til før vi går inn og leverer. Jeg kommer an! Jeg kan ikke jo være stor! Hva ser du?
Ja, du må faen ikke krykke i fisken. Krykke leppekroken på den, for å komme opp. Ja, der gir jeg. Gi han det der. Der. Nei, nei. Ja, du har den. Nei, du har en til. En krok til i oss. Ja. Så klopp, klopp, klopp. Klopp. Ja, der har du det. Nå er det bra stor. Ta det, ta. Å, denne her var fin. Ja, det var fint, vet du. Med en grei dagsfangst setter vi så kursen for mottaket på Grunnfannes på Senja. Altså, du bekket du tre siffre. Ja, ja, ja. Der skjer det. Ja, men det var... Det var... Du har bestått da. Ja. Over 100, det godtar vi. Det er noe med at når du passerer 100 kilo, da er det skikkelig fisk. Ja, det er fin fisk, men det er en annen pris. Og det er det, ja. Du får lavere pris når du passerer 100 kilo. Ja, det er bare 25 kroner kilo. Men det er 8-9 tusen i fang. 8-10 tusen? Ja. I dag? Ja. Er det bra, det? Ja, hvis alle dager kunne jeg vært sånn. Etter en liten uke på linefeltene i Norske Havet har Atlantic produsert knappe 50 tonn frossen fisk. Så bra at skipper Kjell Gunnar Hoddevik vil fiske noen uker til før han tenker på Barentshavet. Vi skal ligge her og prøve å få oss noen lange brødsmål videre fremover, og så skal vi da... siste halve turen, og siste tre ukene så skal vi oppover i Barentshavet og kikke etter torsk og hyse. Akkurat. Ja. Så da skifter dere litt på, og det har med kvoter og sånne ting å gjøre, at dere fisker litt? Stemmer, stemmer. Ja, ja. Denne dagen kommer også kystvakten på en rutinemessig inspeksjon ombord. Hallo, god dag. Hei, god dag. Det er først og fremst fangstdagboken og lasten som skal kontrolleres. Men i tillegg benytter vi anledningen til å få oss en haiketur til land. Mens karene ombord på Atlantic seiler videre til nye fiskefelt, og de vil ikke